En fresk maidag på midten til 800-tallet glir en rekke langskip rolig oppover elva Shannon i hjertet av Irland. En kraftig kropp står i bauen og loser skipa oppover den brede vassveien. Vikingene sine skip har høg kjøl og kan seil eller ro i de grunneste farvattene. Og nå har de tilbakelagt milevis med frodige, grønne elvebredder. 19 år gamle Egil er spent. Dette er hans første tokt. Det flate, grønne landskapet står i sterk kontrast til fjellene som omkranser hjembygda. På en slag høgde på utsiden til elvebredden skimter han en stor samling bygninger til sten og tre som nærmer seg. Han har skitt røken fra så mange pipene er ri allerede. Ivar peker. Der er det! Clon MacNoise! Et høyt utskåret stenkors troner framom bygningene. Klosteret ligger ved korsveien som knytter landet sammen i alle himmelretninger. Et samfunn for læring, håndverk og handel i allianse med den lokale kongeslekta har vekst fram rundt det religiøse senteret. På færa oppover elva har Ivar fortalt Egil om så mange irske små kongedømmer som kontrollerer hver sin del av den grønne eia. De evner ikke å gi et felles motstand mot hedningene fra nord. Tvert imot. For rivaliserende konger er vikingenes herringer ofte til fordel. Og vikingene vet å utnytte Irans sin interne kniving. Egil og flere fra nabobygda har sluttet seg til herrfæra. Så unge karene er svolte på rikdom og ære. De har sett skattene andre har tatt med seg etter å være i viking. Egil har 4 eldre brød og ingen utsikt etter sjølegd, dørskbar jord hjemme i den karrige fjellbygda. Han må sjøl form si framtid. Krigeridealet som råder, blandet med en god porsjon eventyrlyst, har sendt dem ut i verden. De vil plyndre alt som mannfolk kan bore mellom seg. Kunstgjenstander, edle metaller og treller. Adelsmenn og geistlige kan være verdt si vekt i lauspenger. Der de ikke kan omsette, legger de øde bak seg. Svak knirsking fra tauverk og drypping fra årene hinter lite om det brutale som snart skal skje. Egil kjenner pulsen stig. Han tenker spesielt på Sigrid, som ikke ville at han skulle forå. Hun skal få sjåen vende tilbake som en ærefull og rik kriger. Det myldrer til fortvilte folk mellom husa. Noen flykter, gjemmer seg. Andre sitter på kneen med hendene foldet. Munkene husker seg alt for godt. Dette er et første gangen de har besøkt av brutale overfallsmenn fra nord. Grusomme historier om flåtatt og skip som dukker opp fra itna og forsvinner like fort. Tilbake ligger seg hellige rommet tom i nødlagt. Blodige folk og brente hus. Et gjærtegn fra Gud. Er vikingene sine herringer et tegn på dommedagen er? For munkene i Clon MacNoise fortoner dette seg som sannhet.